Oi textus receptus. Her hevur heilai anden sjey gjerningar i Efesarnum. Jeg har tås om det før, jeg får ikke takke det vi her. Men han har sjey gjerningar. Ein av tøymon avgjerande i Efesarnum 5:9. Her stendur, for the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth. The fruit of the Spirit, vi stålnes. Halgi anden ber frukt og jokkun. 5:9 i føresko. Tøya frukt andans i allari gøsku og rattvísi og sannleika. Luther. Die Frucht des Geistes. Frukt andans. Og til man der opp så det heile andans gjerningar og i Efesarnum sjey. Men og til alexandriska teksten falla der nira 6. Tøy tor sig ikkje andans, tor sig ljósins. Ljósins, og stedet for andans, det ikkje det samme. Dahl sier til at avvøkstur andans. Victor sier det samme, han sier avvøkstur andans, eller avvøkstur, nei. Dahl sier avvøkstur ljósins som skilta. Og Victor sier så avvøkstur ljósins. Det øyre være andans. Jeg skal si at det hver tar sjei gjerningarna er. Og i Efesarnum 8:13-14 vi innsikla vi halde andan. Han innsiklar okkur. Nummer 2. Og i Efesarnum 2:18 har vi etgångt til feiren jøgn sonen vi andan. Nummer 3. Og i Efesarnum 3:5 har vi til at halde anden åpenbæra løgndardomar Krist. Han vil åpenbæra løgndardomar Krist for hans høyla av apostelen og profeten. Av andan, til andre som gjør det. Tog gjørs det for jokken. Det som vi skriver. Den fjerde og i Efesarnum 3:16, til halde anden styrkjer med. At han ville veita at ekkun etter rykdommen av sin dörd, at være styrstar vi måtte av sin anda og innen innra manne. Halde anden styrkjer okkun. Nummer 5. Det frukt andans. Det kapitel 5:9, til det som løser Janne, til frukt andans. Nummer 6. Halde anden han som fyller okkun. Vi ikkje drukne vi vojne som avlataskaper i roi, men vi filter vi andan og vi stålen av. Og nummer 6. Og i Efesarnum 6:18, biandi alltid vi allare bøn og avheidan og i andan og vi stålen av. Vi bia og i andan, han hjelper okken å bia. Han gjør okken det perfekta bønarmalet. Amen.